Mye folk. Veldig overveldende. Komme inn her i noe som har så kommet så langt, for liksom, på en måte, kulissene er delvis bygget. Vi er veldig spent. Ellevilt begeistret over at dette finner sted. Vi er spent. Vi har ikke hørt. Vi har lest manus, men vi har ikke hørt hvordan musikken er redigert. Vi har ikke hørt talescener. Vi har vel gåsehud over hele kroppen, tror jeg. Det er veldig hyggelig at vi har blitt bedt om å bidra også i den prosessen her. Nå har det gått fra å være operamusikal til musikal. Og da er det litt små justeringer som skal gjøres. Jeg er veldig, veldig lykkelig for at ikke de har bedt noen andre komponister om å komme og redde opplegget. Så jeg er veldig spent på hvordan det skal bli, for det er tydelig at de har litt andre visjoner om måten dette stykket skal presenteres på. Benedicte gleder seg intenst til å ikke dø selv. Ja. Det er ganske slitsom den hovedrollen også, Heidi. Jeg tror du, stakkars, jeg synes litt synd på det. Det er en veldig flott rolle som man blir hentet veldig frem i, og veldig stor hovedrolle, men du skal dø hver eneste kveld, altså. Så stakkars må være litt snill med Heidi, synes jeg. Og vi har ikke rørt denne musikken på 14 år, så det at det liksom blir knadd opp, tenkt gjennom, får en form for nyskriving på hele Witch, det er vi veldig glad for, og synes er veldig spennende å være en del av. Så skal vi kjefte og bråkke litt og sånn, når det nærmer seg, når vi ikke har tid til å gjøre mer, da skal vi komme og si, ja, vi kan ha lyst til å gjøre mer. Men vi er veldig beæret, altså. Ja, vi er det. Du ser vel det, vel?